Gravitonikerne elsket å ligge på de mørke strendene sine. I stummende mørke lå de på hvert sitt badehåndkle og mottok gravitasjonsstråling. De kalte det å slikke gravitasjon. Å få litt gravitasjon på kroppen. Eller å gravitere seg. Mennene syntes kanskje det var litt kjedelig i lengden og drakk whisky et stykke unna iført turistaktig bøttehatt, mens konene deres tilsynelatende aldri fikk nok gravitasjon. Barna moret seg med å spise iskrem og bygge små slott av mørke. De trengte ikke solbriller, men noen ganger brukte de gravitasjonsbriller hvis gravitasjonen var sterk. Slik nøt de sin hypotetiske sommerferie. For gravitonikerne er et hypotetisk folk. Vi har ikke sett dem,